er da så heldig at det tornerose som skal ligge her i denne sexy rosa supertrøya. Og så skal de småbarna komme og vekke meg på en måte som ikke gjør meg sur. Noe som da kan bli litt vanskelig for dem. Hva slags alternativ har du? Nei, trikset er egentlig å komme med en varm kopp med kaffe. Men så jeg hintet litt om det, det spørsmålet du får det til. Her går du ut på å balansere over broen min. For å komme seg på andre siden, setet for å gjøre seg grøsselig svær. Og det hele poenget er jo da at du skal balansere. Ei, oi, oi, han bommet. Tid for taubane, rett og slett. Det blir behagelig i dag. Thank you.
Er klart!